Nå skal jeg ha oppi kjøttet sammen med saltet først. Jeg får blanda det godt sammen som en bra binding. Så har jeg oppi mjølk og potetmjøl. Så får jeg blanda det så det blir en god fast farse. Så har jeg oppi krydderet. Så tilsmaker jeg og prøvesteker og får en bra smak på. Det som er viktig med å lage en god medisterkake, er at du har riktig mengde med krydder og nok spekk. Og at du kjører det lenge nok så det blir en bra farse på det. Nei, nå er vi inne i en veldig kritisk fase her i farseproduksjonen. Det er vi må kjøre opp riktig temperatur. Som du så, så var jeg nede i hakket her med temperaturmåler. Og det er for å sjekke temperaturen, og vi kjører nå den opp til 14-16 grader. Og det har med å få riktig temperatur for å emulgere fettet inn i medisterkaka. Og det er det som skaper den Norges beste medisterkake. Nå skal jeg prøvesteke, se om smaken er bra, om alt funker bra, om det henger sammen og alt egentlig, konsistensen på det. Ja, den var veldig bra. Jeg har akkurat likevel annet i hvert fall.